Mitt navn er Elisabeth Ermesjø. Jeg jobber som psykologspesialist ved Volvat medisinske senter ved Majorstuen. Har du et mål om å delta i en etappe under BMW Oslo Marathon i september? Kanskje du har tenkt til å bruke dette løpet som motivasjon for å komme i gang med trening, komme i bedre form, kanskje du ønsker å endre livsstil. En utfordring vi ofte opplever når vi skal endre vaner, er at vi kan oppleve at motivasjonen svinger. Den er ikke stabil. Feil mange gjør er at de går for hardt ut, de blir veldig ivrige, setter seg høye mål og kan oppleve at de blir for strenge med seg selv og gir opp når de ikke opplever at de når målene sine. En annen felle å gå i er at man blir for avslappet i målsetningen sin, sånn at man hele tiden skyver på beslutningen, det kommer hele tiden noe i veien for å få trent, og man mister motivasjonen underveis. Å ha en god motivasjon handler veldig mye om å ha et riktig fokus, et realistisk fokus, realistiske målsetninger. Det handler om å ha et fokus på det som er positivt med aktiviteten, det som er positivt etter at man har trent, kjenne mestring, føle at man kan nå målsetningene sine. Ved Volvat medisinske senter er vi flere psykologer. Vi er vant til å jobbe med endringsprosesser, og det betyr at vi kan hjelpe deg til å finne en god motivasjon og et riktig fokus både før, under og etter løpet. Lykke til i BMW Oslo Marathon! Hey, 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 hey!